I denne filmen skal vi se på funksjonen Type Answers i Mentimeter. Først så går jeg bort, og så velger jeg alternativet Type Answers. Her må jeg gå inn, og så må jeg skrive inn spørsmålet mitt. Mitt spørsmål er, hvilket SRS er utviklet i Norge? Og så skriver jeg inn det riktige svaret. Og svaret er Kahoot, og hvis det finnes flere alternativer, for eksempel jeg kunne trykke på add her og skrevet inn for eksempel LearnLab, som er et annet norsk utviklet produkt, så kunne jeg lagt inn det som flere svar. I dette tilfellet velger jeg å ikke gjøre det. La oss se litt på hvilke andre funksjoner vi har tilgjengelig på denne spørsmålstypen. Først så har vi da hvor lang tid man har mulighet til å svare. Her må vi ta i betraktning at man faktisk skal skrive inn teksten, og det tar lengre tid enn å klikke. Og så er det noe jeg liker veldig godt. Det er nemlig at du kan ta vekk muligheten for at jo raskere du skriver, jo mer poeng får du. Du har også muligheten til å ta bort leaderboard, slik at du ikke kårer en vinner eventuelt. Du har mulighet til å også putte på forskjellige typer musikk mens spørsmålet vises i de 30 sekundene vi skal ha det fram. Jeg velger å ta det bort i dette tilfellet. Og da er jeg klar til å trykke på present for å hente inn svarene mine. Jeg trykker på enter for å starte. Der ser vi svaren vi har fått inn. Vi ser nederst på skjermen at svaret vi vil ha ute etter var Kahoot. Det merkes opp på skjermen. Jeg kan vise fra en annen skjerm der jeg svarte. Der fikk jeg opp en melding om at det svaret jeg svarte, det var faktisk feil.